Takk en trett, nummer 622, som Kristi samkomma gjør, så vårt mål, 622. Som Kristi samkomma gjør, så vårt mål, at lysa opp ur hemsens mørke som at gå, at stanna saman, ta virkelig storen som, ta frøy
God morgon, det gledeligt at sutja så mång saman i morgon som har vært løyen i måte kaddelen. Even i morgon kall herrans, ta i herren kallar. Men det som gleder meg til at vi alt som i her har vært løyen mot en særlig om kattle, og til det kattle som Jakob les om i morgon, kattle at saunast vår herrans trofast kvann fyrsta dag i vikene. Det det som stegger av og avløyende måte til kattelen. Men det gjør verenlige store løn av løyen og i måte til sørste kattelen, en av de sørste kattelen som Herren Jesus heier til sine læresveinar. Det i hele tiden undrunar verst at skaparen kattlar av mennesker nere i dosten og lytter okken opp ur døypen ta kattle fra og i erva utanfra til mennesker til en heier at få et slukt kattl og selv det de som høyre og lust etter kattlen teksteren til okken hessa tøyene fra Markuset og i Markuset sutja vi flere kattl og ta fyrsta har vi vært inne av nekrar ferer og i kapittel 1 og så sutja vi et nytt kall som særligt for tattlaran Levi i kapittel 2 og så sutja vi atter et kall ta han sender apostlanar ut og tar koma atter og så det avvis kall inn i middelen men så det sista kallet at fære ut i allan heimen at bæra bådskapen fram. Vi skulle i början läsa några brott ur hesson imiske kattlen och det först i kapitel 1 och så tjå. Ja. Öll kalla. Det tujande at hugsa at öll kalla. Og hva vi kalla til at lusta og fæta neka tujina og rujt. Og at venda vi og tryggva. Det det første kallet som kommer til oss, til et alvarsamt kall. Det tøytning for oss å vite hvordan vi skulle omtale hver annan. Jeg hørte om en som sier ved meg at jeg var pura nye bråten til enta en gode viner i familiene platt jeg sier ved meg ta jeg gikk i skola vær ikke så butter hatt jeg skile du og det ble et tiltak vær ikke så butter hatt jeg skile du og vi kom til helt at det var i ordan og til endan for hessen dronkeren da han vokst til i tannåren jeg halte han være sinde butter og så enda en gikk det opp fyrir honom at det kanskje ikke var så tog at han hørte at ein røpte etter onkron at han fyrir og han helt at det var etter sær butte og hessen røpte etter en øron men han helt at det året var brukt så var det brukt om han og ta opp det at han hei tidje og internalisera innbyggt dette året og i sitt sinne og ta han så skilte at God Herren og Jesus sier at du bytte vi nekran. Ta vi lese det kattel kunne hoksa det kunne Jesus tjekk og møtte lærersveinen og sier vittar Simon og Andreas bytte.
Det er jo pura, husker altså ikke inn i teksten, og var ikke år som kunne komme av Herrens munne, men hvordan omtaler vi hver annan, tar vi kalla hver annan, og så er det hetta at gjeva nøkron nyrgerande eknevne, som bæra drea nyer, som vi i sommerføren synder kjent fyri her i Färjön, har steder å finne om atlan heimen. Men la oss kunne lese Markus 1. Vi leser bare noen brot, og vi alltid teka 16. Som han nu gikk fram vid vattnen i Galilea, sa han Simon og Andreas, bror hans, tar sett og gaten i vattnet, til det var fiskemenn. Jesus sier, vitt der, fylg mer, så skal jeg gjøre til til menneska fiskemenn. Vi tar samme fordrar fra gaten og fylgte honom. Og da han var kommet synder langer, så han Jakob, son Zebedeus og Johannes, bror hans, tar bøtte gaten, så inne i baten. Han kallet tar vi til samme, og tar fyllte honom, og låte feiersvinn Zebedeus over etter av baten, vid daglønn av mannen. Og så færer vi over til kapittel 2, og det er vers 13. Atter får han ut fram vid vattnen, og alt feltet kom til han, så han lærte teg. Han kom da fram vi, og så Levi, son Alfeus, sida vi har tolvboene, og han sier vi han, fylg mer. Så reistest han og fylgte honom. Og da han så han seg til bors, heima tjonen, så du nekver tottlarer og syndarer til bors ved Jesus, og lærersveien hans her. Så der var nekver, og der fylgte honom. Og da inne skriftlærde farsierne så at han at vi tottlaren og syndaren, sødde der vi lærersveiner hans herre. Han eter og drekker vi tottlaren og syndaren. Da Jesus hørte hetta, sier han vittar, friskon tørvar ikke lakna, men sjukon. Er ikke kommet at kalla rattvis, men syndarar. Og så kommer vi til et stort brot ur kapittel 6, som lyser er synder meir fyrir okkon, og han sender ut apostlarna i vers 6. Han kallar nu hinnar 12 tilsyn, og for å senda der ut og tveir, og gav dem vald iver hinn årein og ando. Han beit dem om at her skulle ikke teka vi affærene utan best stav, ikke brei, ikke taske, ikke kåpar i belte, men veru i skån, og ledde det ikke utfære kyrstlar. Og han sier vittar, her som tid kom inn i hus, skulle tid være inntil tid færre sted etter hene. Og her som de ikke vilja tege måte tikkun, og ikke lusta etter tikkun, hene skulle tid færre borstur og riste av duste under fotontikkare til vittnesbord måtetegn. Så får der ut og pratika at de skulle venta vi, og ta råke ut nekvar ytlar andar og salva av mange sjuk ved olje og grødde teg. Men så det gledelige og i vers 30 at her kommer atter som kastar et nytt ljós over disse tjenestene. Apostlene savna oss nå atter til Jesus, og der satte honom fra ødlån ut der gjørst, og ødlån ut der hadde lært. Og da sier han vidt her, kom nå vimmer borster til øyested, her vid få være ensamhandler. Og kvile til kunne et synder. Så her var det så mange å komme og fåre, at der fikk ikke så mye som stunder at eta. Så får det av sted ved baten til øyested for seg selv. Og så det at jeg kjente stedet i kapittel 16, og her kunne vi lese fra vers 14, at ta åpenbereist han 4 timen hinn 11, med han tar sådet til bors. Og han sier, hei taimon fyrir vantrygg tarra, og her hjärsta. Tar høddu ikkje tro taimon som høddu se han risna opp. Og han sier vittar, færre ut i atlan heimen, og prat ikkje evangeliet fyrir ötlun skapningen. Tann og tror og være døpter skal være frelst. Men tann ikkje tror skal være fordømt. Da kan bare stekke her. Og færre atter til kapittel 1, og
hitje at det sånn her underfulla kallen som tar finke i kapitel 1. Og hitje vi etter, så sørger vi at Simon og Andreas tar få sitt første kall, og tar få sitt andre kall. Og hva mener vi her? Tar hødde hårst prædikna til Johannes døyparen, og tar hødde hårst prædikna til Jesus, og tar snue seg at tøyen var fullkommen. Ta vi ber evangeliet fram. Lad dere ta teka fram at tøyen gonger, og at tøyen endar. Og vi som Olva Skål nevnte i morgen, vi skulle inn ødel mennesker for Guds asjon. Tøyen stått. Men nå kommer Jesus og Johannes døyparen sier tøyen fullkommen. Det meste tvei ting søvelige for tjauene var et tøyerskai livet. Og mynden i årene fullkommen at tøyen som vatten som vi køyrer i et øylet, og ta i øylet at tremer så flyter iver, og så det livet. Og nå er øylet tøyen som skapar en hei givet. Følge noen, Israels følge, liv under gamla sottmålet. Men det eisne galdande for okken som her sida, at vi som et øylet som er fyllt vid tøy, og ta i okkar øylet fullt, ja, så færer vi det heim til Herren. Og øylet fyllest meir og meir. Leta fyllast vi gåare tøy, kvalitetstøy, tøy sammen vi Herren rundt båret, og i stedet for vi tomare tøy. Og ta i tar Herren møtedaimon, så det pura givet at her var hørst evangeliet. Det annars høyt der ikke finnes dette sedna kattle. Men det som vi hefter med vi, det at kattle i tveimon, og vi låser her at tar sette gøtten i vattnet til det var fiskemenn. Det var tarra allmänna kall. Det var tarra arbeidskall. Det var sosiala kall. Og det er dere unga til gløyma at vi ødel heva et allmenn sosialt kall at seta gøtten i vattnet. Og av til at det var trofast ut høy og var opptykner av høy, så kallar jeg Herren der. Min veleier Andros Lån sier vimme og sier vi okkon at en affær kom ein og helt unger som atleiser at være ut i Herrens tjeneste, og han atleier løyp ut ut. Du tar kvølte var han kattlaver. Og Andros Lån heier til vise røyene til han, gjer det til eit vi følge som du atler at tala i middelen og fire. En så Jesus kom av himmelen og gjør det til eit vi okkon. Og så sier hva mener du? Ødel til unge, færre til kips, eller færre i lære, eller færre i skola, færre saman vittaren, og be Herren leiad. Og det var en god råd, tog det en kallrøynt, det kall i arbeidet. Ta i reformasjonen kom, og protestantene stige ut ur katolisismen. Ta gjør der opp vi at eneste kattle som det var kattle til prestaskap i de katolske kyrkene. Og ta skriva opp og nyer nei, God har et kattle til ødel mennesker av jøvn og føte og i tveimåndsdion. Han har et kattle til ødel at rødja sitt arbeid. En mamma har et kattle av en mamma, og en pape lykka leis. En som arbeider og en verksmie, han har et kattle til sina verksmie. Og han tar litt i arbeidet opp at hakre støye til kattle. Og vi da har varvet her i en avvisamon lykka til å hente det, og ta brøtte arbeidsmoralen og arbeidsetikken og i protestantismene, så at ødel for at arbeide som om det var en kattle hver det var, ut av vennen og til skips og hver det så var. Fyre herren, sjåvand. Og så ikke her, tar sette gøden og i vattnet. Tar så det ikke hjemme ved hus, og ikke gjør det. Hvor tog
der var fiskemenn. Og så kallar Herren der, til Herren ser nega meir ui demon, og tar få et andalit tjeneste kall, et særligt kall. Det kallet, jeg skal gjøre det til mennesker, fiskemenn, var et særligt kall, det blev et særligt kall fyrir der. Det var utvalgt til apostlar. Men i byrjanene var det et einfalt kall. Det var så einfalt at da Herren kallar okkom til frelse, og vi kommer til trygg, så har vi eisene finnet til kallet at vinna menneskje. Og vi bia for menneskjen, og vi vittna for menneskjen, det han ikke gjør okkom til menneskje fiskemenn. Det kallet til okkom ødel. Men sedan kom et spesialkall som nærkere at tykkun, jeg så ikke det kunne høre morgen, trobarne hava finnet. Helt særligt kall. Ødel hava finnet sutt særlige kall. Men vi så ikke eisne hetta, og han kommer til Jakob, og Ludsinde Longer, og Johannes, og men da man så vel hendan setningen, at han oppdeia igjen, at det verset i Nøyjan, 18 stender, Teir, bøttu, gøtten, søyne og i baten. Her bøttu gøtten. Og det var et arbeid som sommer høtte her i Førjun. Da jeg sette nevn gøtten av fyren, jeg bøtta gøtten, høtte det borster av. Jeg bladde jeg sutja der ute av Bakalau og i Klaksvik. Bøtta gøtten. Og sommer av dem som sa til her, hadde ringa helse, hadde ikke helse å fære ut, å seta gøtten, men hadde arbeid å bøtta gøtten. Og tog bedre var onker som bøtta gøtten. Og han kallet der, og så låt det her feiersvinn Zebedeus over etter av baten og vi daklunna månen. Hva er det pentjørst av dem? Eller at det feiersvinn over etter av baten og vi daklunna månen. Feieren hei er kall. Og hva var det? Det er å være etter av baten. Sammen vi daklunna månen, som hadde et annet kall. Og hvis feieren ikke var etter av baten, og ikke nekker dagluna, men var etter av baten, ja, til å veie og fiska, ta videre til fiskemenn, så er det da jo hungre. Der er det katt som helt tjauene oppe, gå til fiskemenn. Halda fargen oppe, det er ikke kall. Og tog er det som setningen så livande, at han låter feiersvinn Zebedeus over etter av baden. Sjåan det kanskje var det sinte torførst ta i overgångene og missa arbeidsmøyene. Men dette var tarra kall, og dette var kallet som var fra Herren. Så at vi sutja at kallet hei et lyfte visser. Jeg skal gjøre tikkum til. Det er så godt. Det var kall, og vita at lyftet er her. Det er et lyfte knytt er at jeg kommer sammen ombord Herrens. Det verer okkom til sikning, og Herren for aldri er svit okkom uttøy. Og hoksa om lyftet, da du kjenner kallet. Og tar bøta gøten, og så får det et lydesynder ørvise andalit kall, at der får hetta som er formulera at fylgje hånden. Og det er godt. Kall til å fylgja honom. Utvendingen ligger at i kvann det må be Herren, Herre, hjelp meg å fylgja her og i det. Kvann det, å fylgja honom. Og så er snart forut her ut, og i etter kallet. Men bakgrunden var at Jesus sa der, og da Jesus sa, så sa han viri i dem, og han sa møvleikene, og han sa gavenar og talentenar som tar høtte. Herren ser ørvuse. Enda at han djupast fallna ser han vi møvleikon. Lad dere hoksa så om mennesker. Jeg er så takksammer for det samtaler i Svein og Preskjære, som var ute og svarer i alkoholisme. Og som nå sier meg her, at jeg sudger neka i alkoholikarnon, som jeg ikke har sett, hvis jeg ikke selv har rønta, og har følt hvordan nyalige er vi her. Jeg sudger at her er neka meir i teimen, og tog ferie til tarra. Så let dere sudger som Herren sa, hesar læresfeinan her, og så brøytest alt. Jeg vet om en agent i India, Nadini,
hon var født i fatakra dømen hon, og papen døye, og mamman hei ikke orket til nega. Og mamman gav henne bare borster. Mamman brukte ångat i henne navn. Hon var bare en jenta. Og hon undret seg, og så fikk hon et kall. Det var noen andre tryggvande som hadde sett en stån at tagga seg av. Og hon fikk kall i affære inn av stånen, til andre hadde finnet et kall å gjøre henne stånen. Og til det samme som i Rumænia, at vi færa nyer her og er badnaheim og hjelpa til, og de er så glad for den stånen. Og hon kom inn, og inn i stånen fikk henne et nytt kall. Det var fra Herren. Hon vendte seg til Herren, og var født av nødjon, og var et nytt menneske. Og så skriver han et brev til stjåren, kunne vi ikke bya for mamma, så at hon får hetta kallet, eisene. Og vi i skiften vi mammene var fullkomlig brøyt. Til hun tror jo på kallet fra Herren som kunne brøyta enda mammene. Så er Herrens kall til okkara. Og tar vi så koma et synder langer til la meg tenke at hei først tid kjenner ødelig Jim og Elisabeth Elliot som finner kattelig affære til Auka indianerne i Ecuador og tar lov til lov i 1906. Jeg minnes det vel som står i smadronker hvordan det avvirker okken her og hvordan vi boer og hvordan vi hoksa av tar farner, tar 5 Auka troboerne hver fer og tar fotospår. Og så sier dere at det var negve kring heimen, jeg vet om en i Afrika som sier, så må jeg fer og tar fotospår. Så tar deg ble til okkara kall. Og vi tar at vi beter bøkene og i skugga hins alvalda, Løv og vittnesbord Jim Elliot og av førskånd og det Mette av Fløton som har omsett henne, og tar vi to som kall, og kære tid unge, les i hessa, ur endi annan, så får jeg et innlitt ur hva kall som Jim Elliot fikk, og konans herra, sammen vi honom, tog til eisne et kall giftast. Det størst kall, som må få at her kallet, skriver apostelen, ikke giftast. Jeg tror ennå for at jeg har takkattle, men til bedre, så halte jeg nå altså. At, men Meta skriver her, et sitat fra Jim Elliot, han skriver, jeg klarer nesten ikke å lese det. Han skriver til han føler kattle, at Herren kattle han, så skriver han, måneren i middelen at liva for Kristus og dødja for han, til alt kommer alt, så står det. Det settna ikke en skilvis nyrstøve av til fyrra? Han som lever for Kristus, ja, framhaldet at dødja for Kristus. Og det er 2 tøtninger, kvann det, og så til endan, å fære heim til Herren. Og så siterer hun til sitatet, som jeg heldig skal lese av førskånd. Det enskånd her, men la meg lese det av førskånd. Han sier et sitat som er ferdig om Atlanheimen, Jim Elliot. Han sier, han ungen dare og djevor til han ikke kan varvaita, til tess å vinna til han ikke kan missa. Og vi drøyner ofte at og noen ting, og vi misser det. Og i stedet for at og noen ting som vi ikke kunne missa. Og så løsne hoksa i han, og i sin hobore. Her han inne og kommet inn i attena, auka attena. Og her av strandene, her synsjat her, tann morgenen, at han har sendt deg fjarrit og sagt at vi gjør alt opp i Herrens hender, ta synsjat her
og i tær vid kvila, skjølder var og verja 1901. Kanskje vi synge han at han var, tog det var og lange setna parsten. Ta morgenen tar det sunge han den salmen, som Peter Haberg hever omsett til først, leie Jan Sibelius, ta vår der heima til herren, og egen flødde iver årbakkanar, iver lujene. Men så det Levi, han fer et ovanta kall, og en ovanta var tjenaste, som vi låser om, og det avverst at sutja hvordan han teker til sin Levi. Han, mitt i sønnen arbeid, så han for han et pura ovanta kall. Og han toddlar, sin Levi. De spedalske var utskått, og i egnen av farsierne og sadikerne. Men toddlarerne tid var det lika stor utskått til å arbeide for fremmand valgte og tog pengar inn og i overmat og tog nekk sjølver i sin egna lomma og gav fremmand av valgten her Herodes. Så der var det utskått. Lika vannvirter som de spedalske. Men han sitter her i tollboene og Herren Jesus møter honom i arbeidet, og knappt så får han kall. Og han må så eisne høyre evangeliet, kanskje hever han hørste, men det som avverst for han, det at vi leser enda setningen at Jesus satt til Borsheima til honom, og nekver toddlarar og syndarar saman vi honom, og i vers 14. Og til avverst at lesa det som Lukas skriver og han at ta og han fer fra Øtlund og reisest og fyllt i honom, så stender i Lukas at Levi gjør det nå stora varsle for hon heima til oss her. Det var store flokker av toddlar og øren som så til bors vid honom. Og så har vi diskusjonen ved det rett til å skrifte å gjøre varsler. Kanskje jeg får noen varsler til Øsl. Alt hever tver søyer. Alt hever en verslige søye og en andalige søye. Levi var fødder av nødjon og et nytt liv. Så måtte han gjøre noe nytt. Han breit normanar. Han gjør det en varsler. Og han bjør i selvfyllselet Taimon som var kattla for toddlarar og syndarar. Og her sitter han sammen med dem, og han var nyer gjørter og i botten av farsierne og sadikerne, tog at nå han sammen vi som toddlaren og syndaren, som var i utskått, landasfyrkjærer. Men, og det en stor varsla, og Jesus her, og så fer Jesus henta kritikken, han eter og drekker ved toddlaren og syndaren, og da det at Jesus så tung og snilter at han sier fruskon tarvar ikke lakna, men sjukon. Så fyllt det. Ikke kommet å kalla rattvis, men syndarar. Ikke rattvis. Tarvar og rattviser. Men farsierne var blinder fire at tar var sjølvrattviser. Og det en blindleidje som kan hindra okna komme til krossen, at vi sjølvrattviser. Vi krossen, vi okkara sjølvrattviser avduga. Og vi syndarar som tørva frelse, og det det som ligger i heson, men syndarar. Og jeg husker om det, vi tog seg om vi skulle ha kafé. Hatta var kafé i Levi. Og jeg tar ikke det kom kvinnen, stora takk for at de gjør en av varslig her nere av kaféene, Bina og allar tid som sitter her. Dette ble ordentlig livande for meg, at de gjør det samme som Levi gjør det. Og så må jeg og andre toddlar og syndare sitte her, men det vi takksom for at vi slipper. Og alle bøyren kan komme inn.
et fraluk tiltak. Sven Galofti hei ena for tiltak år etter år at bjóa folkon ut i Polstov og Ærastane, her han bei folkje som annars ikkje kunde orska og vilde og mekna å komme. Et godt tiltak. Og til det som Levi gjør, han er nødje mever, og tog ser han nødje mølegar, og tog brøydra normanar, men til alt fire herran at han gjør det. Så at kattle hever en praktisk antydning, en konsekvens i dagligdelen, fyrir okkom. Og hadde en mynd av Levi, prøv hygg etter honom her. Hva er han opptidsen av? Han konsentrerer seg om pengar, telja pengar. Kom huske at de kunne ha det som høves virksomhet, telja pengar og pengar, alt sitt lov og ikke annet. Det var det som han er til arbeid. Men Levi er den samme som Matteus, navnet vil brukt om han Ærastane, og hva enda er det vi ikke honom? Hatte er Levi vid tolvbona som er blevet gammal, hatte Matteus, og hva gjør han? Han skriver i Matteus evangeliet. Kattle i fyrstane mente seg, og så skriver han 28 kapitler, Matteus til okkara. Det er jo fantastisk at her vid løyen, så kan det genga opp på handa matan. Herren utviklar og menner okkom. Og hvis du ser man bare hesa boar, man ser det av dem at her er brøyter. Og sånn uttrykket. Og nu skal vi færre at gjevast, vi skal bare nevne at her var senter 2 og 2, vi myndelæka, vi Jesu 4 døme, og tar predika, tar sema, og tar predika, men tar gjør ikke til. Tar salva vi olje, og tar grøva, tar merker at okkara predika er alltid knytt at en hjelpar arbeid. Jesus, det stender om han predika i, lærte og grødde. Det er ingen troboere ute som jeg vet om, som ikke predikar, lærer, og så hever han en liten klinikk, han gjør heilva og medisin. Og det har brøtt i alt samfunnet. Så nå har vi samkommet i kyrkje, i dag skola og i dag sjukhus, etter tarra modeller. Teori og praksis fyllst et. Og vi skulle kanskje synja handa salmen, men jeg har at nevna til allersvist her, at Sarepta og Nujan Trosjei og Trosh ta hver ungdomsleva, og vi var i her, og var flere troboere, Andros Lån, Brynleif var her, han var 30 år, Zakariasen, Olja Grømma, Hans Iversen var bare 23 år, og tar finke et evne at sia fra sånn kattle. Og jeg minnes at jeg helt har vært eldre menn, og det var ikke mer enn 20. Og hans 23 år, han sier at jeg kom inn i en spurning og struttest ved spurningen at velja hvordan skal jeg atter hvordan skal jeg fære vågjere i løyven om sammen vi herren han kom til trygg finner jeg kall at tjene honom hvordan skal jeg fære vågjere i løyven om sammen vi herren han hei tidsi til avgjør at leta herren leie. Det er han tidsi til avgjør. Men hvordan skal det være vågjere? Og så sier han, så får jeg til pappa. Martin Siversen, som var skipare, halvt i år Sjuraberg. Pappen sier vi han, hans, jeg stod for samme avgjør en av fire ungdom. Jeg vendte meg til Herren, og jeg søkte han etter en svær. Og Herren sier ved meg, vær her som du erst. Hans, jeg kan ikke si hva du skal gjøre, men jeg kan si et, søk Herren, og gjør det som Herren sier ved deg.
Og han får kanskje si vi her som du erst, etla får han å si fær. Og til en personlig avgjør, og ta viste seg at papen fikk et svær som var fra Herren, vi er her som du erst, men Hans fikk et annet svær, fær til Grønlands, men han åtte en fær. Som stod av honom, og samkommer i färgen som stod av honom, så han kunde færa til å gjøre kall. Og han fikk et lystlengt kall, og det ble til levenar her norre, og samkomna i Paneser, og nå er han kommet heim og er i Klaksvik, og hever alvarsligere helsetrobeleikar, men Herren er vi og noen, og han er et størst fyrdømme til han er så nøkter. Og da han er ferdig heim. Nå må flere inn å komme i hans herre sted. Så er det kall. Da er Herren kattler. Og da kunne du lese om i bønnerløtene at kallet til å hjelpe dem og når ivrig er størst. Og til Herren sikker noen heila er god og feir. Vi takker derfor til noen nøy og til noen trofest. Takk for at han heier, du gjør dere, at du kallar dere. Takk for Golgata, kattelig av Golgata. Signa noen bøttene som kommer her, og du kallar deg og signar deg, og de som ber året fram, og sanje og tale og søvn. Signa møte i kveld, sangkåre som ber kallar fram, og sanje og tonaleie, og vi ber det for alle vikene, vær i okkara kære land for korona, vi ber det for Sarepta og Jakob og Dorrit, ber om at vi kunne hilde disse levenar, og at følger være varvakter imot korona, og at korona ikke kommer inn av Sarepta. Signa til her vestere, og send dem mot hjelp det har bruk for. Amen. Vi har utsett vidjanene av Tofton, til Johannes og Simon Peter flere ferner. Etter atlan, om man ikke ovant henter, så kommer Johannes og Simon Peter å halda fram vid evnen om trivna og vøkster, og i samkomne nå mykekvelde, så vil hjertelig velkommen mykekvelde, og vid mye i måter, om man ikke ovant henter, at få vidjan av Tofton og tarra sangkreften nesta sunnekveld. Hjertelig velkommen. Herren signet dere ødel. Amen. Sankren som Roland sier på til var nummer 901. 901. Låt dere synge han når vi færre. Og til det velkomne reisast.
takk for i morgen.